Det skjedde bare plutselig. Hva betyr det hvis han bare, eller hva vil man tenke som bare sendte denne her? Som blunke smil med fjes? Da var det ferdig for meg. Ja, det samme her. Det var begynnelsen på slutt. Nei, ja, nei, det vil ikke funke. Nei. Hva er det han vil med dette da? Det er sikkert for tempelen. Han er ut. Ok, ut med det. Ja. Denne kommer. Oi, nei, gud. Vi klinet, og det var en hyggelig date. Oralsex. Hæ? Det er derfor jeg har fått så mange av de. Men denne da? Det betyr jo i hvert fall at de vil ligge med deg. Men det er jo helt feil å sende det også. Ærlig talt, det blir jo litt som et dickpick, bare på en måte sensurert. Enten jeg er vegetarianer, eller artisten min ser ut som en aubergine. Så jeg skjøyte jo fælt i den scenen hvor jeg hadde, ja, så fikk jeg sånn, det ropte sånn regi fra siden. Og så stryk på den aubergine du har fått som tekstmelding. Jo! Hva betyr denne kombinasjonen? Ja, smack that ass. I wanna sm- ja. Nei, men det er en alder igjen, for jeg trodde jo at det betød stopp, jeg er vegetarianer. Denne her da. Oi. Den sender jeg og kjæresten min til hverandre hele tiden. Vi har en hund, og vi er glad, og vi går med solbriller i sola. Ja, men hva betyr det? Doggy style. Oh, ja. Men de kan ikke bruke uskyldige dyr inn i seksuell sammenheng. Men den er koseligere enn en aubergine eller noe annet ræl du får. Men hvis jeg hadde fått den, så hadde jeg jo aldri tenkt at det var doggystyle. Jeg hadde tenkt, å, er du på tur med hunden din? Her. Oi, oi, oi. Jeg vil putte pølsa di inn i ratata. Ja. I ratata eller i nummer én eller to? I nummer én. Eller? Er du klar over at det er akkurat like mye karbohydrater i en smultring som et pølse? Denne, da. Jeg vil slikke tak på lefta di. Ja, da skjønner du. Ja, åh, faen meg! Og til du kommer, ja. Alt de finner på. Vi har hatt en fin kveld. Jeg liker deg. Og jeg kan få deg til å squirte. Ja, da har jeg sagt ja takk, men nei takk. Og så, det er den siste. Og dette er det siste vi skal høre nå. Ok, så det er ingenting. Ok, vi skal gå på, la oss gå på kino. Nei. Åh, se på jentetur! Ja, så fint!